en liten ekstra video på de feltkodene. Da begynner vi for eksempel med vanlig tekst. Og det første er at vi kan velge hvordan skrifttype det skal være. For eksempel skal det være overskrift 1. Og så kan du velge, eller skrive inn her i utformingsmodus hva det er bruker skal skrive inn i det feltet. Kan midtstilles så på vanlig måte. Så kan vi legge inn en T for eksempel med at titel skulle kanskje ikke vært overskrift 1. Men under titel for eksempel fagkode og navn. De klammeparentesene har ikke akkurat noen funksjon annet enn at det viser at det er noe som skal fylles ut. I tillegg så kan vi, for eksempel hvis det er vanlig, altså standardskrift for avsnittet, så kan vi tillate flere avsnitt. Så for eksempel hvis de skal begynne å skrive selve oppgaveteksten, kan vi tillate at man trykker enter, og det fortsetter i den skriften som du har bestemt i den feltkoden. Sånn som det her. I tillegg så hadde vi innholdskontroll for rullegardinliste. Der var det noen problemer på Mac. Vi fikk ikke opp. Vi fikk til å legge til flere valg i den lista, men selve rullegardinknappen, for å kalle det, kom ikke opp. Men for å legge til flere valg, så går det bare på egenskaper og trykker på legg til. I tillegg så har vi de boksene der for avkryssning hvis de skal lage spørreskjema, for eksempel. Vi har også datovelger. Da får du opp en sånn kalender. Den finner vi også på Windows, hvertfall på sett inn og hurtigdeler, dokumentegenskap og publiseringsdato. Men den hadde også problemer med å, altså dokumentegenskap hadde også problemer med å lokalisere på Mac sin versjon av Word. Men vi har den her. Den legger til dagens dato. Så kan vi velge å oppdatere automatisk eller ikke. Hvis det oppdateres automatisk, så vil datoen oppdatere seg hver gang du åpner dokumentet. Så hvis du åpner det opp i morgen, så vil det stå morgendagens dato. I tillegg så har vi de feltene her, blant annet antall sider, antall ord, gjeldende side, som kan være litt relevant. Det er også gjeldende dato her.
Det er for mange typer sånne automatiske felt, og de her finnes på Mac. Da. Du kan så sortere dem på kategorier. Og hvis du trykker på dem, så ser du sånn som num pages, antall sider, num words, antall ord. I tillegg på den utviklerfanen så hadde vi også innholdskontroll for bildet. Der du da kan bestemme hvor stort og hvor hen bildet som settes inn da, skal være. Nå har det selvfølgelig litt knott, for det er jo ikke alltid enkelt å sette inn et bilde i Word. Anbefaler fortsatt å bruke tabell for å posisjonere bilder, da det absolutt er den enkleste måten å gjøre det på. Men da vil du ikke ha like stor kontroll over størrelsen på bildet. Da. Men det går jo an å sette en sånn innholdskontroll for bildet i en tabell også.